og mitt hjerte det at mennesker skal finne ut sin verdi. Bare vit dette her. Vit dette her. Vit dette her. Du elsket av Gud. Det det eneste du trenger å vite. Hei, velkommen tilbake igjen til den undervisningen som jeg har på bibelundervisning.com, også på nettpastoren og også på nettbibelskolen.com. Og i dag så skal jeg fortsette egentlig litt på noe som jeg har begynt å snakke om. Hvis du har kommet inn på bibelundervisning.com, så går det også som ukens undervisning. Men dette er andre del egentlig av en undervisnings, en liten sånn miniserie som jeg har kalt for «Leve 100% for Gud?». Spørsmålstegn. Og egentlig så er spørsmålet, er det mulig å leve 100% for Gud? Og egentlig så ga jeg et svar på det i forrige del av denne undervisningen, egentlig. Så få med deg også det svaret som jeg ga forrige delen av denne undervisningen. Men i dag også skal jeg fortsette litt på det. Og i dag så skal jeg egentlig ta for meg bergprekenen, egentlig. Jeg skal snakke veldig mye om bergprekenen. For det er en del mennesker som tenker at det å leve 100% for Gud, det handler om å prøve å følge bergprekenen så godt som mulig, så godt jeg kan. Hvis jeg bare klarer å følge bergprekenen så godt jeg kan, så lever jeg 100% for Gud. Og prøver å følge den så godt som mulig. Og så finner man ofte ut at man kommer ofte litt kort, og så er det kanskje en del som tenker at ja, men det handler om å prøve å gjøre så godt man kan. Men så prøver man å gjøre så godt man kan, men likevel så får man ikke det helt til. Sånn som for eksempel når Jesus snakker om det, at hvis en mann ser på en kvinne med begjær også i sitt hjerte og så videre, så har han allerede begått hor, han har allerede brytt loven egentlig, han har allerede gjort feil, han har allerede syndet. Og så prøver vi å holde disse tingene, og så finner vi ut at vi kommer så ofte til kort. Og så prøver vi å føle at det vi egentlig ønsker å gjøre, det gjør vi ikke. Men det som jeg ikke ønsker å gjøre, det gjør jeg. Vi havner inn i Romerne 7, og der Paulus snakker om de tingene. Og man tenker, en del kristne tenker at Romerne 7 for eksempel, jeg har en annen undervisning på det, så jeg skal ikke gå inn på det. Så det er tøft å ta for meg faktisk hele Romerbrevet 7. Og så jeg har en hel undervisning på det. Men mange tenker at det er det normale kristenlivet. Romerne 7 er det normale kristenlivet. Og jeg skal si at hvis du lever under loven, så er Romerne 7 det normale kristenlivet. Eller hvis du tror at du lever under loven, og du prøver å leve ved loven, så vil du oppdage at Romerne 7 er for deg. Det du ikke klarer å gjøre, det du ønsker å gjøre, det gjør du ikke. For det er ofte sånn med loven at vi prøver å sette på forskjellige på en måte, lover på oss, at vi må ha forskjellige krav på oss, som vi må prøve å oppfylle. Og jeg husker igjen med en person som prøvde, og han snakket litt for mye telefon, og han brukte telefonen alt for mye til forskjellige ting, og så tok de fra han telefonen, fordi de tenkte at hvis han ikke har telefon, så ville han ikke snakke for mye telefon og så videre, og bruke telefonen for så mye. Men det han da gjorde, det var at han lånte telefonen i stedet for. Han fikk lånt en telefon, og han ringte likevel, og han klarte ikke, og han gjorde egentlig det han... På en måte så var det han selv som ønsket det også, at han ikke skulle ha telefon, for han ringte litt for mye. Og han prøvde på en måte å ikke gjøre det. Men allikevel så det han ikke ønsket å gjøre, det gjorde han allikevel. Han klarte ikke å la være allikevel. Og så det er ofte det loven vil gjøre, den vil ikke hindre deg, eller den vil ikke, ofte så vil faktisk ikke den hjelpe deg til å synde mindre. Den vil faktisk hjelpe deg, den vil faktisk gjøre at synden blir større. Hvis du leser litt Paulus sine brev, så vil du se at det er nettopp det han snakker om, spesielt da i Romerne 7 blant annet. Så tar han opp det, men han tar det også opp, nevner for så vidt andre steder også. Men okay, det er en annen undervisning, så jeg skal ikke gå inn på det, for jeg har ikke tid til å gjøre det. Men det er en del som tenker at bergprekenen er noe som kristne skulle prøve å holde. Men der vi kommer til kort, så vil Jesus hjelpe oss. Og jeg tror personlig at det ikke er slik. Et uttrykk også, før vi går inn på bergprekenen, så er det også et uttrykk som du også finner, som Jesus sier. Han sier dette her i Markus 8:34, så sier han at da han hadde kalt til seg folket sammen med disiplene sine, sa han til dem, den som vil komme etter meg må fornekte seg selv, ta opp sitt kors og følge meg.
Mange vil si at det å leve 100% for Gud handler om å fornekte seg selv, prøve å ta opp sitt kors, og så videre. Man må prøve å fornekte seg selv. Man tenker at det er noe av meg selv som er ondt, og noe som jeg må fornekte med meg selv, og så videre. Så jeg må prøve å fornekte den onde siden av meg selv. Og jeg må følge Jesus. Og det å fornekte seg selv, nå er det viktig å se på hva vil det egentlig si. Hva handler det egentlig om? Og i sammenhengen er sånn, hva handler det egentlig om? Det er det som er viktig å si. Viktig å se. Og det handler om er faktisk at det handler om de som ønsket å følge etter Jesus. De må regne ut hva det vil koste å følge etter Jesus. Hva det vil si å følge etter Jesus. Hva vil det si å følge ham? Jo, det vil si at det er mye som du må gi avkall på. Og det vil si at du kanskje vil bli forfulgt, du blir kanskje stena, som en del kristne opplevde, og så videre. Så når det kommer til dette skriftstedet, så tror jeg det handler om faktisk å se at det er en pris å betale. Og det å følge etter Jesus. Det er en pris å betale. Det er en pris å betale som du må kanskje betale hver dag, som Paulus og de første kristne opplevde. At de kunne regne med å kanskje til og med bli drept i dag. De visste ikke det. Og jeg tror det er noe i den sammenhengen dette her står i. Du kan se at det er den sammenhengen det står i. Og at det handler om å betale, at det er en pris å betale å følge etter Jesus. Og jeg sier ikke det at det ikke er en pris å betale å følge etter Jesus. Men det handler ikke om at det er en ond side av selv som du må prøve å korsfeste. Men det handler rett og slett om tankene våre. Det handler om rett og slett å regne ut hva det vil koste. Og det å følge Jesus, det koster noe. Det vil koste deg noe. Men det er en glede å gjøre det også. Men det handler ikke om å prøve å korsfeste en ond side selv. Jeg har en annen undervisning, en undervisning som heter Dr. Jekyll og Hyde, kristen for eksempel, og hvem er jeg? Jeg har en undervisning, og der snakker jeg, tar jeg opp det. For selv det å, ikke sant, det handler om å sette sin vilje foran Gud, som er Guds vilje, og man tenker at hvis jeg klarer å gjøre det 100%, da er Gud fornøyd med meg. Det handler om å være om å leve 100% for Gud også. Hvis jeg setter min vilje foran, eller Guds vilje foran min egen vilje. Og noen ganger så kommer vi til kort i det også. Og egentlig så sier Markus videre her at hvis dere som skammer seg over meg og mine ord og den troløse syndige slekt, ham skal som menneskesønnen skamme seg over når han kommer til himmelens far sin herlighet med de hellige og så videre. De hellige englene. Og det kan virke veldig fordømmende når du leser disse tingene her sånn. At noen ganger så har jeg kanskje skammet meg. Noen ganger så har jeg kanskje ikke levet klart å leve det. Jeg har ikke alltid sagt veldig klart at jeg er en kristen for eksempel, og så videre. Og det er ingen som klarer å fullt ut å følge disse tingene egentlig. Så igjen, hva er det som er Jesus sitt poeng i det Jesus sier? Og det er en ting som du må være klar over. I hvilken tid, hvilken pakt var det Jesus kom inn i? Og husk at jeg reagerte litt på dette før, og jeg ville ikke høre på undervisning som det var det, for jeg tenkte at den nye pakt begynte med Matteus. Det begynte med Jesus sin fødsel. Der begynte den nye pakt. Og jeg ville ikke høre på andre som sa at de ikke gjorde det. Men etter hvert så har jeg begynt å se mer og mer at den nye pakt begynte ikke. Og det som gjør det lettere å forstå bergprekenen også, at den nye pakt begynte ikke med Jesus sin fødsel, men den begynte med Jesus sin død og oppstandelse, eller den begynte egentlig når han oppstod. Da begynte en ny pakt. Da trådde en ny pakt inn i funksjon. Det var ikke før. Så når Jesus snakker til mennesker før han døde, så snakker han til dem når de levde under loven. Og de levde fremdeles under loven. Og Jesus sitt poeng igjen og igjen og igjen og igjen, som vi kan faktisk se i mye av det som Jesus sier i sin samtale med fariserne, når han underviser og så videre, så er veldig mye hans poeng, og spesielt i bergprekenen, så er veldig mye av hans sitt poeng er at dere klarer ikke å nå opp til loven. Det var loven. Jesus underviste loven på steroider, egentlig.
Det var det han gjorde. Han satt kravene mye høyere. Han viste dem igjen og igjen at dette klarer du ikke selv. Du trenger en frelser. Du trenger en som kan gjøre dette for deg. Du trenger en person du kan sette din lit til. En som kan oppfylle kravene for deg. Du klarer ikke dette selv. Og det er Jesus sitt poeng. Så jeg har sagt poenget mitt her i bergtrekkprekene allerede, men jeg bare lyst til å si dette her. Så at du ikke blir redd når du begynner å lese bergprekene, når jeg forkynner bergprekene og tenker at dette er kjedelig stoff også. Så dette er ikke kjedelig. Dette er faktisk veldig spennende. Eller at du føler fordømmelse når du kommer inn på bergprekene, så med en gang så kommer du litt inn i, føler deg litt utilpass, på en måte utilfreds, eller litt fordømt nærmest, når du kommer inn på bergprekene. For du vet, kanskje du har lest det, og du vet hva som står der, og du tenker at ja, du har kanskje hørt dette her, at ja, du må følge dette her. Velsignet være det ydmyke, og så videre, og jeg må prøve å være ydmyk av hjertet, og så videre. Jeg må prøve å gjøre disse tingene, jeg må prøve å leve opp til bergprekenen. Jeg må prøve å være fullkommen, det står i bergprekenen, vær fullkommen slik som jeg er fullkommen, og så videre. Du må være fullkommende. Og jeg prøver å være fullkommen, men jeg får det ikke til. Og man sitter, når man leser bergprekene, så kan man ofte sitte igjen med en følelse av at jeg får det ikke til. Og det var faktisk Jesu et poeng. Ja, du får det ikke til. Du trenger en frelser. Du trenger Jesus. Det er faktisk poenget. Og det er faktisk når jeg nå leser bergprekene, og jeg ser det fra den vinkelen, så er faktisk bergprekene ikke en skremmende lesestoff. Eller et vanskelig lesestoff. Vanskelig å forstå, egentlig. Egentlig så er det ikke så vanskelig å forstå. Men hvis du ser det med religiøse, noen ganger så har jeg sagt dette her, at mange mennesker de tar på seg når de leser Bibelen, så ser de ikke Bibelen for... Så ser de ikke helt klart det som står der. Og de setter på seg, hvis de, ikke sant, hvis jeg har noen briller som passer til meg, men noen ganger så setter vi på oss briller som ikke passer. Og hvis jeg setter på dem, så når jeg tar av meg brillene, så klarer jeg ikke å se det som står her. Så klarer jeg ikke å se det som står i Bibelen. Mine bibelvers er sånn. Det klarer jeg ikke å se. Men hvis jeg tar dem på, så klarer jeg å se det. Men noen mennesker, de tar på seg feil glass. De tar på seg de loviske brillene. De tar av seg brillene, og de kanskje tar på seg en annen type briller, som jeg kaller for loviske briller. Og så leser de Bibelen med et lovisk blikk. Med et lovisk tankegang. Og når man leser bergprekene utifra det man tenker lov, så vil du bare se lov. Og du vil se at du ikke får det til. Du vil se at det er noe som du ikke klarer å nå opp til. Og som sagt så sier Jesus dette konkret, dette her i Matteus 5:10-20, at jeg sier det at hvis ikke deres rettferdighet overgår de rettferdige og fariseerne, og det skriftlærde fariseerne, skal dere aldri komme inn i himmelens rike. Tenk litt igjen, tenk over det Jesus sier her sånn nå. Hvis det var slik at vi skulle prøve å følge bergprekenen, dette er bergprekenen. Hvis det var slik at vi skulle følge bergprekenen, så han sier at hvis det ikke er deres rettferdighet, hvis ikke du er mer rettferdig i dine gjerninger og det du gjør og det du skal prøve å få til, hvis ikke det overgår rettferdigheten til de skriftlærde og fariseerne, så vil du aldri komme inn i Guds rike. Du vil aldri komme til himmelen hvis ikke din rettferdighet overgår fariseerne og skriftlærde. Han sier egentlig du må leve 100% for Gud. Din rettferdighet, du må være mer rettferdig i dine gjerninger, i din måte å være oppførsel, og alt må du være mer rettferdig. Du må få det til bedre enn skriftlærde og fariseerne. Ellers så vil du aldri komme inn i himmelens rike. Du må følge, egentlig så sier han, du må følge loven til punkt og prikke. Du må gjøre dette her 100%. Og han sier egentlig, du må gjøre dette 100%. Du må være 100% rettferdig. Han sier ikke at du må prøve å få det til, sånn noenlunde. Og han kommer heller ikke med et forslag til hvordan du skulle leve. Det er mange som sier at bergprekenen handler om et forslag. Jeg har hørt dette her. Konkret, det er mange som sier det. Bergprekken er et forslag til hvordan vi burde leve der, men den viser oss hvordan vi burde leve. Den viser ikke deg hvordan du burde leve, den viser loven. Og hvordan du ikke får det til. Hvordan du ikke klarer å få det til. Det er det den viser. Han viser ikke hvordan du klarer å leve.
Ja, den viser hvordan du kan leve, skal leve 100%. Men får du det til? Og hvis du skal klare å leve 100% få det til, så må du følge den 100%. Du kan ikke, det handler ikke om å prøve å få det til 99. Det handler ikke om å få det til så godt som mulig. Men det handler om å få det til 100%. Du må 100% oppfylle det som står i bergprekenen og loven og det som står i bergprekenen. Hvis du skal oppnå rettferdighet ved loven, så må du leve 100% etter loven. For det er egentlig loven det har jeg snakket om i bergprekenen. Og jeg har hatt en del diskusjoner med dette her, at det er noen som mener det at vi må følge de 10 bud, og at Gud på en måte vil på en måte dømme oss ut fra de 10 bud, på en måte. At de 10 bud, jeg må bare passe så jeg sier at det er riktig, at de 10 bud er noe som vi må følge i dag. Og de 10 bud er bra. Jeg sier ikke at det er synd. Jeg sier ikke at det er galt. Det er bra, jeg håper å si det. Den viser oss noe av Guds standard, og den er bra for dem som ikke er kristne. Og det er bra å ha noen rettesnor å gå etter, for de som ikke er kristne. Det sier Paulus. At loven er for de som ikke kjenner Gud. Men for oss som kjenner Gud, og satt vår lit til Gud, så handler det faktisk om å sette til lit til det som Jesus har gjort, og se hans kjærlighet. Fordi vi må sette vår lit til han som har oppfylt loven for oss allerede. Vi må sette vår lit til den personen som har oppfylt loven for oss. Det handler ikke om vi skal få det til, men det handler om å sette vår lit til ham. Og når vi setter vår lit til ham og ser den kjærligheten han har vist til oss, så vil vi følge loven automatisk. Vi vil elske vår neste. Hvis vi elsker Gud, så vil vi begynne å elske vår neste. Og det å elske Gud også, vi kan gjøre det til en lov også. Ja, du må elske Gud av hele ditt hjerte, hele din sjel, og all din makt og all din kraft. Fordi Jesus sa det også. Men klarer du det? Det også handler om å leve, når man snakker om det, å leve 100% for Gud. Du må elske Gud av hele ditt hjerte, all din kraft, all din makt, og så det neste som deg selv. Men jeg kan fortelle deg at du vil ikke klare det heller. Jesus sier like før han drar til himmelen, at et nytt bud gir jeg dere. Og det i det nye budet så sier han ikke prøv å elske Gud, hellige Gud, hellige sjel, hellige ditt hjerte og så videre. Han sier ikke det. Han sier at slik som jeg har elsket, han sier egentlig det, slik som jeg har elsket dere, elsk hverandre. Kjærligheten begynte med han. Slik jeg har elsket dere, elsk hverandre. Før så var loven dette her. Du må elske din Gud, hele din sjel, hele din hjerte, all din makt, all din kraft, og så videre. Jesus sier dette her, like før han skal bli korsfestet. Og han forteller meg et nytt bud, om at, se på meg, slik jeg er i ferd med å dø for dere, fordi jeg elsker dere. Jeg er i ferd med å gi mitt liv for dere. Og slik som jeg elsket dere, elsk hverandre. Så det han sier, det er egentlig at dette her, at se på meg, se hvordan jeg har elsket dere. Jeg er forbilde for dere. Og jeg har oppfylt loven for dere. Elsk hverandre på samme måten som jeg elsket dere. Så men la oss se litt på de forskjellige tingene, om du klarer å oppfylle dette her. Bli ikke sint, for eksempel i Matteus 5, 21-22, så står det dette her, at det blir ikke sint. Blir ikke, eller blir... Han siterer loven og sier at du skal ikke drepe noen. Men så sier han videre at hvis du bare blir sint på noen, og kaller din bror en dust eller en tulling og så videre, eller raka, som det, ja, jeg vet ikke om det er aramesk eller sånt, eller hva, jeg husker ikke helt i farten hva det betyr, men dette ordet raka er tatt ut ifra om det er gresk eller om det er aramesk, mulig det er aramesk. Så fortjener du helvetes ild. Hvis du sier en dust eller tulling, så fortjener du egentlig helvetes ild. Så har du klart å leve 100% opp til dette. Har du blitt sint på noen i dag, da fortjener du helvetes ild, sier Jesus. Så, så leser du utenfor den loviske briller, så vil du bli skremt av dette verset. Sånn. Og jeg likte ikke bergprekene før. Jeg likte ikke bergprekene i det hele tatt. Jeg skulle ønske jeg kunne tatt den ut, egentlig. For jeg likte ikke, for når jeg leste disse tingene, når jeg leste disse tingene, så ble jeg fordømt. Og
videre i Matteus så sånn i 27:30 så står han snakker om å rive ut øyet hvis du blir fristet og så videre hvis en mann ser på en kvinne med lyst til sitt hjerte allerede så har han allerede drevet hor og da det bedre å kutte seg hånden og rive ut øynene hvis du blir fristet til dette og så videre og vi har ofte sagt dette her eller jeg har ofte sagt dette her at dette her metaforisk for å prøve å forklare det som Jesus det vanskelige som Jesus sier her sånn det vanskelige tingen som Jesus sier her sånn Så har jeg ofte sagt at sånn så sa jeg ofte dette før for å forklare dette her. Så sa jeg dette før. Og jeg har undervist dette her selv. At Jesus mente ikke det selvfølgelig ikke helt bokstavlig. Det var en metafor på en måte. Men nå har jeg faktisk sett på en litt annen synsvinkel. Jeg tror faktisk han mente faktisk ikke det så metaforisk som jeg kanskje tror. Og hvis det ikke metaforisk, hvorfor har vi ikke da mange enøyde og enarmede kristne blant oss, eller kanskje uten armer til og med, eller uten øyne? Og før også så sa jeg dette her at det er mer som metaforisk, og det handler om selvfølgelig om at ikke at vi skal kutte oss hånda, men det handler om at vi blir kvittet med alle ting som frister deg på en måte. Hvis det PC-en som frister deg, så ta ut PC-en og kast den ut av vinduet. Dette var på 2000-tallet. Jeg sa dette her, og da var det ikke nettbrett og mobiler så mye. Da var det som mer PC-en som var frustrasjon, så ta hele PC-en og hiv den ut av vinduet, ikke sant? Og jeg har også sett filmer som er liksom for å bli kvitt fristelsen, og så må man kvitte seg med det som frister en på en måte, så man hiver ut TV-en eller PC-en eller sånt. Og det har vært kristne som har gjort det. Jeg kjenner personlige kristne som har gjort det også, og som har hivet ut TV-en eller PC-en og ikke hatt PC og så videre. Så jeg liksom sa dette her, at for å hindre at eller friste til å falle, så bli kvitt med det. Hvis det er TV-en, hvis det er mobiltelefonen eller nettbrett eller noe sånt, så kast det. Hiv det vekk, eller ja, send det bort, gi det bort, eller noe sånt. Hvis det frister et fall, så kutt av det som frister deg på en måte. Nå sier jeg ikke dette lenger. Jeg sier ikke at du må kaste TV-en lenger, eller bli kvitt nettbrettet ditt, eller hive det vekk, et eller annet sånt. Nå jeg sier faktisk ikke det lenger. Jeg har lenge siden jeg sagt det. Og, for jeg tror faktisk ikke det vil løse problemet i det hele tatt. Som jeg aldri har nevnt med en historie, som jeg sa at hvis det var en person som tenkte at hvis det bare blir kvitt mobiltelefonen for en periode, han ga bort telefonen sin en periode for at han ikke skulle bli fristet til å ringe for mye, bruke telefonen for mye til forskjellige ting. Men det fungerte ikke så veldig mye, for han lånte bare telefonen her og der. Allikevel, eller han hadde kanskje en annen telefon, en gammel telefon eller sånt, som han brukte i stedet for. Og det fungerte egentlig ikke så veldig mye. For problemet ligger ikke i tingene. Det ligger ikke i nettbrettet, det ligger ikke i TV-en, det ligger ikke i PC-en din, eller i blader, eller et eller annet sånt. Det ligger ikke i de tingene. Rotproblemet ligger faktisk i å se hvem du er. Hvem du har blitt, men du ble en kristen. Og det handler om din identitet, hvem du er. Og de som sliter med de tingene har ikke helt sett det. Og at du er elsket og akseptert. All avhengighet har sin rot i dette her. De føler seg ikke akseptert og elsket. Hvis du føler at du er akseptert og elsket, så vil de ikke falle inn i disse tingene. Og det kan jeg skrive under på. Det kan jeg ha sett i mitt eget liv. At hvis du føler deg akseptert og elsket, så vil de ikke falle for de fristelsene som frister deg. Så lenge de tingene er blitt møtt. Men noen ganger kan vi sette på lit til mennesker, men du må sette din lit til Gud først og fremst. Hvis du setter din lit til Gud, så vil disse tingene også bli møtt. Og da vil ikke de fristelsene være der. Så det handler om. Men la oss gå videre i bergprekene her, så jeg blir ferdig med dette her. Vær fullkomne. Videre i vers 45 så står det at vær fullkomne. Og slik som Gud er fullkommen. Fullkommen kan også oversettes med perfekt. Nå er jeg faktisk en del engelsk oversettelse og oversetter med det. Så har du vært perfekt? Har du fullkomment 100% fått det til? Er du 100% perfekt? Og 99,99999% på fullkommenhet er ikke perfekt. Det må faktisk være 100%. Så er du det. Det her egentlig mange har fått dette uttrykket 100% for Gud. Du må leve 100%. Vær fullkommen. Vær 100% perfekt for Gud. Men klarer du det? Ja, men jeg prøver så godt du kan. Men det er ikke bra nok. 99% er ikke bra nok.
Om du klarer 90 så det fremdeles 10. Og noen tenker at hvis jeg klarer 90 så vil Gud, så vil Jesus ta hånd om resten på en måte, de 10%. Men det ikke evangeliet, ikke sant? Det en blanding av lov og nåde. At vi klarer det som vi, hvis du bare klarer 50% så vil Gud klare 50%. Jesus har klart det i 50 resten prosentene. Nei. Da du ute på bilspor, da følger du loven igjen. Da du falt under loven, da legger du deg under loven igjen. Og du fri. Du fri fra loven. Jesus satt deg fri til fra loven. Dette en blanding av loven og nåde. Og dette en tankemåte som dessverre mange kristne egentlig har. At hvis jeg bare får det til bra nok, hvis jeg bare får til liksom jeg må prøve å få det til selv. Ganske mye. Jeg må prøve å be, lese Bibelen, prøve å leve et hellig liv. Jeg må prøve å få til disse tingene. Men der jeg kommer faller kort, der vil Jesus komme inn og hjelpe meg og liksom oppfylle resten av det. Nei, Jesus kommer faktisk ikke for å oppfylle halve loven. Eller litt av loven, eller at han kom for at du skulle klare litt selv, og han skal klare resten. Du må se at du ikke klarer noe som helst. Du må se at han, du må se til en liten han. Det det handler om. Nå ser jeg at du har brukt forholdsvis lang tid i dag allerede, så det jeg egentlig ønsker, det å ikke lage disse delene alt for lange, disse undervisningsdelene alt for lange, for da faller en del av. Men jeg håper at du vil følge med på denne undervisningen helt til slutt, for spesielt denne delen i dag og neste del, de går sammen. Så det viktig at du får med deg disse to delene, i hvert fall i sin sammenheng. Om du ikke får med deg første delen, så ikke det fullt så farlig, men få i hvert fall med deg neste del av denne undervisningen. og få med deg hele serien. For det betyr veldig mye at du får en sammenheng i dette her, at du forstår dette her. Og jeg vil at du skal få tak i bergprekenen, for det viktig at du får tak i det. Så at du kan være trygg i din frelse, trygg på Jesus, hvem Jesus er. Og at du skal forstå dette her. Jeg tror det veldig viktig at du forstår dette her. Og det kan sette deg i frihet. Og neste gang også skal jeg snakke om dette her med tilgivelse. For i bergprekenen også snakker du om dette her du må tilgi. At Gud ikke kan tilgi hvis ikke du har tilgitt først. Og det står i kontrast med det som Paulus sier. Blant annet. Og jeg skal forklare det. Det som Paulus og Matteus, eller Jesus sier i Matteus, de motsier hverandre. Og det kan nesten virke som Bibelen motsier hverandre, eller Jesus motsier Paulus, og Paulus motsier Jesus. Og det skal komme inn på neste del av denne undervisningen, så få med deg den aller siste delen også av denne serien som handler om vi klarer å leve 100% for Gud. Og jeg har egentlig gitt et svar på det, men jeg ønsker at du skal få med deg helt på slutten også, helt til slutt på denne undervisningen. Så Gud vil signe deg og få med deg neste del av denne undervisningen også. Gud vil signe deg. I dag så ønsker jeg egentlig bare å komme med en kort oppmuntring og kanskje en oppfordring til deg som lytter til undervisningen min. Kanskje på bibelundervisning.com eller på nettbibelskolen.com. Og egentlig utfordringen går litt ut på dette her, om du ønsker å støtte denne undervisningen og denne nettbibelskolen og så videre, og bibelundervisning.com. Og jeg har egentlig fått veldig mange gode respons tilbake på at mange mennesker har fått lov til å oppleve at undervisningen har fått betydd veldig mye for veldig mange. Og jeg har fått mange gode vitnesbyrd på det. Både i Norge og egentlig her ute, det er her som jeg jobber faktisk i Thailand. Og jeg har fått lov til å se at mange menneskers liv har blitt forandret og så videre. Og mitt hjerte er at mennesker skal finne ut sin verdi i Gud. Finne sin verdi i han som skapte dem. Hvem som skapte dem egentlig. Og at de skal finne ut hvor høyt Gud elsker dem, og så videre. Det er virkelig det ligger meg virkelig på hjertet, at mennesker virkelig skal finne ut av det. Finne ut at Gud elsker dem, og at de er verdifulle, og at de er skapt i Guds bilde. Og at de skal bli kjent med han. Gjennom Jesus Kristus, så ønsker jeg at de skal bli kjent med han. Så det er mitt hjerte. Og Gud har egentlig gitt meg et hjerte for to folkeslag, egentlig. Og det ene er selvfølgelig nordmenn, siden jeg snakket om dette her på norsk.
Men jeg også jobber i Thailand og som missionär og jeg jobber også innimot Burma og innimot Myanmar og innimot et folkeslag som heter Shan-folket. Og jeg har også med et hjerte der så få ut og fortelle dem hvor verdifulle de og hvem de i Gud og så videre. Det også noe av det jeg gjør. Så med hjerte også å få denne undervisningen faktisk videre innover i Burma og i Shan til Shan og så videre. Inn i Shan-staten og få det over, kanskje til og med få det oversatt til burmesisk og til Shan også og Thai og så videre. Men jeg ønsker også at det skal komme enda mer lengre ut og nå enda lengre ut på nettet også i Norge og til nordmenn også. For jeg tror virkelig at nordmenn trenger å vite hvem Gud virkelig er. For det har vært veldig mange løgner om hvem Gud er. Og det jeg ønsker å fortelle, det om hvem Gud og at Gud er en god Gud. Og det jeg ønsker virkelig å fortelle om. Jeg ønsker bare å si dette her også, at jeg har egentlig ikke noen fast lønn, egentlig. Og det forskjellige grunner til det, blant annet at jeg jobber i ungdom oppdrag som ikke gir ut lønn til sin ansatte og så videre. Men hvis du skulle ønske å støtte meg, så i dette arbeidet, og i de tingene jeg gjør, Så vær følge fri til å gjøre det. Men jeg trenger både for å være misjonær og for å gjøre det jeg gjør på nettet, så trenger jeg faktisk midler, og jeg trenger penger til å gjøre det. Så hvis du skulle ha et ønske om å hjelpe meg til å nå ut og til å gjøre det som jeg gjør og så videre, og til at den undervisningen skal komme lengre ut på nettet og kanskje få det oversatt til forskjellige språk og så videre, så vær gjerne med på å støtte støtte meg i dette her. Og du støtter meg blant annet med disse forskjellige nettsidene jeg har. Jeg har tre hovednettsider egentlig, som heter bibelundervisning.com, nettbibelskolen.com og bibleteachings.com, som jeg har engelsk og litt andre språk, faktisk spansk også, på den siden. Og jeg trenger også utstyr til forskjellige ting, og ikke bare det, men også når jeg jobber som misjonær, så trenger jeg visum, som koster nesten 6000 kroner i året. Og jeg trenger format og opphold her som jeg bor, og så videre, og jeg trenger for å reise. Jeg bruker en del bil, og jeg reiser en del over grensa til inn i Myanmar, og noen hjemturer til Norge, og så videre. Så jeg har en del utgifter i forbindelse med det. Så skulle du ønske å støtte meg i dette her sånn, så bruk dette kontonummeret som jeg skal si nå, og som du ser på skjermen her sånn nå. Og det kontonummeret du kan bruke, det dette her, det 97 10 27 46 7 8 7. Så det dette kontonummeret du kan bruke. Og hvis du er usikker på det jeg sa nå, så ta en titt på bibelundervisning.com, så der finner du dette kontonummeret. Og hvis det noe som annet som du ønsker å kontakte meg med, i forbindelse med, så følg deg fri til det. Og hvis det noe konkret du ønsker å støtte meg med til, så gi meg så konkret en mail på det. Og du kan gi meg bare se på tore@bibelundervisning.com. tore@bibelundervisning.com. Så Gud velsigne deg.